det her var bare en test. Nei, faen, ikke det. Helvete. Ja, ok. Hallo alle sammen, og ja, velkommen tilbake til Leopatine Gaming. Ja, det er meg i facecam, nå, sier vi. Håper virker. Sexy. Ja, ok. I hvert fall, i dag så spiller vi med Nick Lauk og Bastian fra, eller Sefos fra The Minor Kids. Og ja, det her er... Blue Sefos! Ja! Kanskje du har litt tur? Ja, men faktisk, så... det her er Habbo. Nei. Jo, det er Habbo. Det her er Habbo. Nei. Dette her er Michael Jackson. Dette her er egentlig... Det her er Michael Jackson, folkens. Og det her er polarbjørnen min, Punky. Fordi Daniel kjøpte masse ting for ekte penger da han var liten rettfille. Hva? Og så ble han helt wild. Han faktisk fant brukeren sin, så han bygde for mange år siden, og jeg lagde en ny bruker nå. Og jeg danser. Ja. Ja. Ok. Og da tenkte han bare, nå må jeg klø meg på. Og det tok 9 år, så kom han tilbake til Habbo og fant det da. Hadde vokst, og da fant han det da. Han brukte alle pengene på. Å, herregud. Hvorfor ler dere da? Var dere vondt i? Nei, det da han respekt! Ja, nå må du slutte å le, så kommer jeg og klør dere. Ja, du, Hax, Sefos, kan du ta oss og akseptere? Hva er noen spørsmål, men? Ellers så prøver. Vet du hva? Punky, reporter Punky og Michael Jackson for spamming. Vær så still. Rapporter deg selv for å ha... Det her er spamming. Hallo, så har jeg fått det på kilo! Patina. Og i dag er jeg med, og i dag spiller vi, og det er veldig moro fordi det du skal gjøre, og det er veldig hyggelig fordi, og nå er jeg nå begynner å få ære hos deg, Punky Dance. Nei, det er spillet har for langt til lasten, altså jeg tror vi lager en video der om. Ja, ja, Nick Lauk, kom inn i... Nei, jeg tror jeg er banna. Er du? Jeg vet ikke, jeg skal sette en sånn ny forespørsel at de ikke har matter og alt. Ja, hva står det her? Daniel, si Punky Dance. Ok, er det jeg? Nei, du kan bare... jeg tror headsetet mitt begynner å bli ødelagt her, fordi den, når jeg switcher mikken og sånn, så er den helt sånn der... Nei, nå husker jo ikke jeg e-mailen min for login da, hva var det? Hva var det? Patino... Patinogaming at gmail.net 1, 2, 3, 4, 5, A. Du kan prøve. Nei, vent da. Ja. Så er det Habbo med facecam. Wow. Verdens beste video. Ja. Så bare sette masse likes da, og så hvis dere vil spille med oss, kommer Nalden bare. Skal du bare dra? Herregud. Så du kan spille med oss, så skjer det aldri. Ja, vi kommer aldri til å spille igjen. Men du kan jo legge oss til hvis du er skikkelig noob. Ja, for da er du. Jeg heter Y3N, og Bastian heter HaxOrfSafos69. Og gjett hva jeg heter da, jeg heter... Herregud. Hva i... Det er morsomt da. Nei, ingenting. Jeg mener det liksom. Og der ja, den heter så mye som sefo-patinogaming@gmail.net. Passer da 1, 2, 3, 4, 5, så jeg bare la alle logge inn med... Nei, passer var 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, A, husker du? Åja, takk. Okay, så jeg har alle logge inn. Ok, men du, vi må gjøre noe morsomt med den greia. Her er masse skilt. Ja, vi må gjøre det morsomt, da bare spennende med! Folkens! Jeg har romvert nummer 3 for at folk har tilbrakt 20 minutter på rommene mine. Herregud! Åh, dude, se, jeg danser. Det er jo de siste minuttene. Du ser på stas også... Veggelusa, veggelusa, flatlus på... Du sa du skulle danse! Buken, lange hår i ræva og fett hår på kuken. Du, Bastian, ta også og trykk på brukeren min, og så ser du på den der kaffekoppen. Ok, vent litt da. Patino... Det er et Y3N, ja. Den kaffen gjorde meg helt... Åh, nå funker det ikke. Det funker ikke, jeg må ringe! Sjekk av! Nick!
Se hva har Nick, av kaffe. Du flytter på deg, så jeg kan ikke legge deg til. Se hva har, av kaffe, bitch. Ja, jeg skal gå ned. Jeg har, god vekk. Jeg har en dårlig PC. Ja. Hoppa. Jeg bryr ikke her. Jeg hadde skrevet sci-fi eller noe sett da. Poppa. Vennlig spamming. Jeg blir spammet for å spamme. Nei, jeg får advarsel for å spamme. Og så trenger Michael Jackson. Si det til Michael Jackson. Michael Jackson, kan ikke du bare gå? Kaffe, Nick, jeg tar også rapportere det. Jeg skal rapportere på Tino Gamer for å være gay. Jaha. Seksuell språk. Han er gay. Og det tror jeg Habbo får stå. Gay hele gjengen. Habbo suger kuk. Og så sender vi en forespørsel om hjelp. Sånn, nå kan de bare gå. Jeg var høy på kaffe. Jeg er inne på rommet ditt. Du, Nick, fort, la oss stjele alle tingene hans. Kan ikke stjele tingene mine? Vi stjeler hans, og så gjør vi det, og så gjør vi snart. Og så gjør vi sånn at... Johan hadde en kode. Hei, du visste noe på Tino Game der. Køpt seg kardong, 16 kaliber og 4 gammel lang. Han Johan har runka så skjorta ble våt og kvitt på stisen. Og at han Johan hadde en kåt for kuken. Han Johan hadde en kåt for veggelusa, flatlus på kuken. Han Johan har runka så skjorta ble våt og kvitt på stisen. Og at han kuken, han Johan har runka så skjorta ble våt og kvitt på stisen. Og at han Johan hadde en kåt. Hei! Ja, slutt her! Herregud! Da, du kan bare... Jeg blir jo trøtt. Bra for deg. Ja. Ja, altså... Så, nå skal vi slutte med videoen, og hvis du vil spille Habbo med oss, så er det bare å spørre i det... Altså, alle linkene og alt som kommer til å være i description. Perfekt spill og livestreamet. Vet du hva? Du lo så hardt at du mistet. Og da tenkte du bare... Hva er det han sier? Jeg hører det ikke engang. Han! En dame! Hva sier? Vet dere hva folkens jeg fappa med? Og så... Oh my god. Hva er det en dame sier da? Nei, hun sier pul, det er sånn over siden av deg, sattest. Øllev til Øllev, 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 Åh, jeg skal finne IP-adressen din, og komme en ekkel peppa av hodet. Da blogger kanskje mer enn jeg har gjort nå. Det er normal. Baby. Baby. Jeg er faktisk større, jeg blir baby. Kanskje jeg er litt liten i størrelsen. Men jeg går i Øllev 3. juni. Åh, da visste jeg jo.
Nei, nå må vi ikke være så slemme mot kuken. Og hun der... Og så må vi heller ikke være så slemme mot hun der kusine. Og heller... Men helt til slutt, har du stoppet videoen? Denne, jeg tror han døde av hjerteinfarkt. Har du stoppet videoen? Er den i samtalen, Inger? Jeg vet ikke, ja. Han sikkert gikk for å... I can't wait to put it in my mouth. Ok, alle sammen, men da sier jeg egentlig bare tusen takk for at du så på. Jeg skal klippe på masse der ting. Så vi ses i en annen video, folkens. Takk for at du så på. Gi en like og kommenter og sjekk den nye layouten. Og så ses vi bare i neste episode, folkens. Ja, Bastian, Nick, skal dere si noe før vi slår og slår av her? Nei, ja, Nick. Ja, ja, ha det bra.